Takk for det, president. Norge, Europa og verden står overfor store utfordringer. Akkurat da vi kom ut av pandemien og vi så fram til en mer normal hverdag, begynte Putin sin blodige krig i Ukraina. Det har bidratt til økende priser på varer, på mat, på strøm, og samtidig så øker renten, president. Med dette som bakgrunn har det vært viktig for Høyre å prioritere folks privatøkonomi i skatteopplegget. At flere skal sitte igjen med mer til å møte økte priser og rente, samtidig som næringslivet må beholde konkurransekraften og ikke bli belastet med høyere skatter og avgifter enn det som er absolutt nødvendig. Høyre prioriterer lavere skatter til personer med lave og middels inntekter gjennom en økning i personfradraget og minstefradraget. I tillegg øker vi barnetrygda med 3 000 kroner for hvert barn. Det betyr at en familie med 2 barn og helt vanlige inntekter vil få opp til 8 000 kroner mer å rutte med i 2023 med vårt opplegg, president. Regjeringen har valgt å sende store deler av regningen for økte utgifter til næringslivet. Det rammer konkurransekraften til norske bedrifter og gjør det mindre interessant å investere i Norge. Det er forventet at det blir trangere tider for norsk næringsliv i 2023. Da er det viktig å legge til rette for økt konkurransekraft gjennom lavere skatter og avgifter, og ikke det motsatte, president. I Høyres skatteopplegg tilbakefører vi den ekstraordinære økningen i arbeidsgiveravgiften som regjeringen sammen med SV velger å gjennomføre. Det er en avgift som mangler faglig begrunnelse, og som går rett på bunnlinja til norske bedrifter, uavhengig av om det har overskudd. Og som spesielt rammer kompetansearbeidsplasser som er helt nødvendige i den grønne omstillingen. Vi reduserer også formuesskatten. Regjeringen og SV har i 2 budsjett økt formuesskatten betydelig. Det er midler som i stor grad må hentes ut av bedriften, og som svekker egenkapitalen og investeringsevnen. Det er en merkostnad ved å bo i Norge og investere i norske bedrifter. Vi mener det må bli mer interessant å investere i Norge, ikke det motsatte. I regjering så reduserte vi formuesskatten ved å øke aksjerabatten og redusere satsen. På den måten skjermer vi det vi kan kalle arbeidende kapital, eller midler som er investert i norske bedrifter og bidrar til å trygge og skape nye arbeidsplasser. Regjeringens skatteopplegg inneholder en betydelig skatteøkning for kraftselskapene. Med ekstraordinært høye strømpriser i Sør-Norge har vi også hele tiden ment at kommunalt og fylkeskommunalt eide kraftselskap i disse områdene bør bidra betydelig for å finansiere utgifter til strømkompensasjon for husholdninger og bedrifter. Vi har likevel vært bekymret for innretningen av høyprisbidraget slik det opprinnelig var utformet. Det er viktig at en midlertidig avgift ikke hindrer nødvendige investeringer i fornybar energi. Derfor er vi tydelige på at høyprisbidraget må være midlertidig og må avvikles senest i løpet av 2024. Vi mener også at høyprisbidraget må beregnes ut fra en årlig gjennomsnittspris, og ikke times- eller månedspris, slik regjeringen har lagt opp til. Det gir økt forutsigbarhet og gjør det mindre interessant å tilpasse produksjonen. Dersom dette ikke er tilstrekkelig, ber vi også regjeringen komme tilbake til Stortinget med tilpasninger som kan sikre en mer fornuftig produksjonsprofil. En bred tillit til skattesystemet er viktig for skattemoralen. I Norge har vi hatt åpne og gode prosesser når det skal gjøres store endringer i skattesystemet. Vi kan være uenige om skattenivået, men har i stor grad hatt brede forlik ved store endringer i skattesystemet. Det har bidratt til forutsigbarhet. Regjeringen har denne høsten lansert 2 nye grunnrenteskatter for havbruk og for landbasert vindkraft. Dette er store endringer i skattesystemet. Begge skattene er forutsatt å gjelde fra 1. januar 2023. Høringsfristen for havbruksskatten er satt til 4. januar. Forslaget til grunnrenteskatt for landbasert vindkraft er etter det jeg vet ennå ikke sendt på høring. Disse næringene må altså forholde seg til at de skal betale en skatt fra 1. januar som de ennå ikke vet omfanget eller innretningen av. Det er uholdbart og har skapt en politisk usikkerhet om skattesystemet vi knapt har sett før. Konsekvensen av denne uforutsigbarheten som er skapt, er investeringsstopp og permitteringer. Det går ut over mange arbeidsplasser, ikke bare i oppdrettsselskaper, men i hele verdikjeden av store og små bedrifter som leverer produkter og tjenester til denne næringen. Vi mener at regjeringen må ta seg bedre tid, lytte til innspill og utsette iverksettelsen av nye skatter. Skatteutvalget, som skal legge fram sine anbefalinger 19. desember, er et godt utgangspunkt for en helhetlig gjennomgang av skattesystemet. Og med dette så vil jeg også ta opp de forslagene som Høyre har fremmet eller er en del av. Takk.